Vi skulle kvalt slå upp på 18. kapittel och i första Mosebok. Vi har sett flera ferier där. I jöknen de första kapitlarna i Moseboken att Herren ger Abraham en lyfte om att han ska få afkom. Och han ska få ett störst afkom. Och att han ska få hända sonen vid Saro. Konsun. Och så så kvalt vi var här så så vi till att Sara och Abraham rönt att få hända sonen som goda i lovadommen. Och det var så drött att boja. Och de hade så lyckas som hova hjälpa gode. Vi har fått hända sonen och Sara kom i förslagen. Och säger vi Abraham att jag ger där trattkvinnorna. Så kan så ha henne till kon och ösene. Och på tamma att han kan få en son i jöknen trattkvinnorna. Och Abraham han ger inte bara heter att jag svarar sida via, men han hällde så sannolikt till att jag heter kanske till som god attlar. Han tror ju till att han röjner att få hända sonen som god i hur attlar. Men han tar också digitaliga fel. Alltså hvis vi röjnar som tryggvande att hjälpa godet, han skulle aldrig en prov på att det behövs inte. Han överhuvud inte bruk för någon av oss. Och det är att vi släpper att virka för han, det är bara nöje. Och han vill ha oss kunna vara oilöt, som är röjn, så han kan bruka oss. Och han önskar att vi skulle vara rör som han kan tala i jöknen. Till hans bådskap han inte får fram. Och vi är bara ett ampo i hans håndton. Men här i 18. kapitlet så kommer vi efter, nu lovar Herren efterhända sonen. Jag ska läsa 3 vers. Så gärna åpenbera i Herren sig för honom och i öjgelunden och tjamamre och ena från sätt och kjaldoren, det höjdaste av det inom. Ta han hukte upp, fick han att sutja trudjar män och stod framman fyra honom vid det samma som han var värvitt har, leipa han ut mot det emot. Så är kjaldoren, bakom sig till gärar. Och säger vi tar, Herre, har vi funnit något för egen tøynen, så fär ikke tjänare tøyen. Och så fär han av våra blöjruttar. Och han leiper in till svar och kjalte och ber han för att bäcka. Han får ut och teker en kolv. Och han får dronken och kolven och ber han skunta sig att göra han till. Och millar så är så att männen är kvillte sig under öjkene. Ta Jesus kolven till. Och det ständer att Abraham teker roma och mjölk. Och så teker han ända ner kolven som är tillgördor. Och allt och ber det till männen här. Och så ständer han här uppe i Ivedom medan de äter. Ta jag då så lite när de äter så spyr jag då kvar svara. Och han säger in i kjalten. Och så säger Herren, om hesa tøyena nästa år kom jag efter och ta hever Sara en son. Sara høyrer etter her i kjalten og hon lær. Hon var jo 50 år, det var ikke skjøndalt då. Og Abraham var 100 år gammal. Men Herren, han sier vi Sara, og hever æt henne, hvor lær Sara. Herren og nækka omøveligt? Nei. Ikke omøveligt for det gode. Han kan gjøre alt. Han kan bråta alla naturlover. Människan är så farfångt. De trycker vi inte till dömes av jomfruföjningarna som Bibeln fortäller oss från. Hävast hända föjningen, ingen skiljer föjningarna, ingen skiljer och skiljer hvordan ett baden och hvordan vi själva är vår till in i målen. Det är oförklarligt. Det är ett under större än ett under som man kan huxa sig till. Och likaväl är människor så farfångt att de protesterar att hävast häper till så kan inte andra bli till.
Och det säger jomfru inte kan ånga det vara färre fram. Du tar ber simpelt inte till. Det är en fruktelig farfångt. Och jag kommer efter till det här. Att daren säger att han inte god till. Du tar en god som gör det hettar möjligt. Och allt det som vi suttjar. Han kan också göra andra ting som inte höra till de naturlover som vi har sett under. Och det var det som han gjør det her. Han lät henne 50 gamla kone på vägen. Sara blev gravid, 50 gammel og fødte en son. Og dette hendte etter 17 i togene. Sakarias og kone hans opplevde det samme i Nya testamentet, under det nya sottmålet. Eller at det var under det gamla sottmålet, lykke enda. At hon fødte Johannes, som skulle være forgängare for Jesus. Og var også kom til alders. Herren bryter sine egne regler akkurat hva han vil. Og tog trygg var vid og ødel omtrenne som Bibelen får til å komme fra. Selv det er umøvelige at Josva kunne be at solen standa stilla og mannen ikke skulle forska seg. Tog det trygg var vid. Tog han i samband vid den mektiga god, og det var ikke Josva som gjør det da. Men det var god som breit sine egna naturlover og stekka i solen og mannen. Da samme gjør det han øyne for atter vi ordene og ikke aka, solordene og ikke akas kanskje og juta. Det flotte striken enda atter etter. Og det sikst at mennene var rundt å råkne ut, og da råkner de ut og tar heva finner råkne stikke å genge opp. Men ikke utan tar få at det ikke genge opp. Utan tar teka vidt hui at det nekka færre bort middelen her. Tar må råkne vi bæger vi undrene som hendte i Josva-døven, og vi undrene som hendte i Akasa-døven. Da det råkna til vi, så får det råkningsstykke geng opp. Jo god, han som vi dorska, en underfull god. Han hever en umetallig kraft. Og det her lyftet om Isak så oppa til tidlig her. Og så gjerne hendet det her at mennene færa viare og Abraham færa fylja dem av løy. Men det ble så til det at tvær av mannene fortsetta til Sodoma, men Herren stender etter her til Abraham. Og vers 20 og 21 i samme kapittel, de sier okken at Herren sier nå, råpe om Sodoma og Gomorra, det størst og syndere ekkelige svar. I färd till nu nyra vita om det så att de har båret sig så ytla som det ljövar. Efter råpen hon kom i tillmån, eller inte. Jag vill ha det att vita. Och så säger han ösne, att skulle det dolt för Abraham det som jag ätlar göra. När han säger Abraham det här, han ätlar öja Sodoma och Gomorra. Och Abraham fära bia. Han huxar om brorson som han vet i Sodoma. Och han fära bia för honom. Han vet han här. Han är kon och tvärdött och är som godlösa stäm. Och han bier. Och han säger ju Herren. Hvis nu allt trus folk i rättvis stäm. Först och lägga tej som har vita om godlösa. Og han sier, alt det kan aldri hente, hin god som dømer alla hjørna, for han ikke gjør rett. For han har dømt den godleisa lykka som den, eller den rettvisa lykka som den godleisa. Og det gjør han ikke, det sier han. Han trygglar god, og god sier, finner jeg holdt trus rettvisa stenen, så skal jeg spære atlandstegjen, for torre skilt. Så gärna för han nira 45. Och så för han nira 40. Så för han nira 30 och han för nira 20 och han trycklar och blir god.
ikke vil ytland, og man taler øyne for at trækt, og han sier, hvis han tutjo, og Herren sier, det tutjo øyne, så skal jeg ikke øyes deg. Så gest Abraham var bia, og ta visste seg at det var ikke tutjo, så staveren ble øyter, men Abraham fikk bønsøyna hørta, det Herren bjerga i loft ut ur stenen. Vi leser at her ut i neste kapittel at hine var i mennene som hadde vært sammen med Herren her den dagen, at de kom til Sodoma kvöldet, og Abraham, og Lot, sitter porstren i Sodoma. Så jeg forstår så at jeg sitter porstren og en steg til at jeg var innflytelse, at jeg var sitter i ranen, og bor i ranen og alt. Så som han Lot var blevet en stor maur for så ut Sodoma. Og han lukket som Abraham bløyer vi fremmede menn, og han bjør dem hjem, og tar for hjem. Men så kommer alt byfolket tilspist utenfor, og de sier at vi han kommer ut ved mannen, så tar kunne få vilja så inn vidt av. Og dette kommer tydelig fram av fortellingene, hva det da vilja. Ta vil tro hårvis om mannen, og dette så rævelig for Lot. Han var ikke kvarske ut eller inn. Og det stender at han bjør de døtrene ut. Det er rævelig. Og jeg har hørt onker skrive ut om førskobløven og funnet det at det sier hendingene. Men vi skal lette være ved å døme Lot. Lot var under rævlige støv enda dagen. Han stod ut for at velge mellom pest og kolera. Han la som lus med tvernegl. Han visste hva ikke ut eller inn. Øyneste neiløsene han visste. Det var å si at det ikke døttene som var helter. Det var så høyt forferdelig at disse fremmede mennene skulle være tikkner ut til dette hundaløyve. Og det vil jeg da ikke, og så begynner det å legge, og låte ferden ut av tåsa vittar, og da begynner å legge av låt, og at teka han. Nå skal vi gjøre det innan han, stein 4. Men ta vise hese fremmede mennene så er anglast ikke. Det er anglar, og i menneske hjemme, og tar teka låt innom dittnar, etter å lese dittnar, og blinda alt folk utanfor. Så da funnet ikke lase hvordan det løyde av. Så sier jeg da vidt jeg kommer sted. Ur stenen, stenen vil gjenge alle grunn der, og da sier jeg, oi, det er noen annen her som hører der til, og Lot fer så ut, og han tog seg ved sviarskinner, tjøsser. Da var det her ångstes utenfor, han fikk fætro ut der, og han sier vidt der, at Herren fra forkoma stenen, men tar helt av nærrast stenta, og tar lusser seg etter henne. Det ble så til at Lot for oss det vi konensøyne og døtrensøyne, og mennene fyllt vidt av henne, og beode skumta seg, og det ble så til at de skulle flytte til en luttland sted som var sår. Herren skulle spære til han luttla bojen, og boja vi avlukken ikke var kommet her, men han beode skumta seg, og ikke hitje etter seg. Men vi leser at kona Lot hukte etter seg, og hun ble en saltstolpe. Og det ligger sikkert til ut i at hjertet av kona Lot og verre har vært nok så fast bundet til den høymen. Den øntas det. Og burde heldre av vamlas vid den stegen så som det bor seg etter med mannen her. Men allikevel hukte hun etter seg. Hun ble en saltstolpe, og så var det bare Lot og døtrene som ble bjerget ut av stenen. Lot ble ikke langt verande i såar, han tårde ikke å være her. Han rattes for folkene. Han var jo ikke matler bjergaver ut av Sodoma. Og han flyttet på fjøtlene, og her ble han byggvande, eller her fører de som kusses å byggva, og gjennom hedle, og vi leser ikke mer om Lot.
inntil at han får i hettelig her vid døtteren om. Her også annat som stendur, men det kom ikke inn noe kvöld. Jeg halte ikke man høyre nærkant i achter fra Lot. Og om Abraham nærkant hitt han achter og fikk vite hvordan hun gynges, det var det heller ikke. Men hese staveren Lot, hese staveren Sodoma, hese bare i bojen Sodoma og Gomorra, Jesus sier at det et 4 døme for teisen liv og godløs. Og tog det så umettelig aktuelt i det og i fargen, at det her som hendte her. Tog vi sånn at det her vi sier løse, det var det som Jack Fyrs her lå i Sodoma, her som lått vær. Og det var det som øysene Jack Fyrs ta i Noah flå her. Det var Herren dømte syndene, og man ser det tydelig at siløse har tidlig iverhånd, og det er ferdig om alle grønser og alle mørsk. Og ta gruper Herren inn ved en særlig måte å døme på. Tog stender en daumer 4 Vesterøyene, som har liv på hendamåten nå i nekvar, og nå det kommet til farge her øysene. Så vi det øya som føringer og årvakner i fyrs ned, og som under Noah-flåene, løy dere bjerging og i ørskene som Kristus. Så det her vil dømt. Det helt sikkert. Jeg hadde sagt det for øysene vi ikke øvende, at det helt forferdelig. Det øtest vi at sånn hvordan det brøtte fargen og sørste fjør i åren. Det så helt forferdelig. Jeg skiljer slett ikke at det skal bli så løs. Om noen skulle sagt folk for fjør i åren, så gjerne, eller ja, jeg var ikke man pjøs for langkår, at dette fra bli så løs fargen, så man ikke trodd. Hvordan nassvost og frekt i alt det blivet og i hesson landet. Og det var gautidje, og han som er motor, han var kortor nyer og vi råkna for å være skurskeren. Bort motsatt som fyrr. Ta hadde føringar tross alt vire 4 de antallet tingene. Det var ikke alltid på ginjet bøyblene, så var det så heitas ut vire, og det var ekvelia bøtier, som man sier av danskom, for skriften der gamle. Nå det blir bort motsatt. Skriften lengst så gjerne tvart der for bor, Jan Ekvon, og de livet et sånn ekne hoksan, så la som folk i Sodoma og Gomorra. Dette var å være en avværing til åkken alt, ikke minst til de som gjør seg over tryggvand. At det må suttjas en måneder av i løyven om oss, til som gjør at det var tryggvand. Du måste ikke genga så med løyer som er som godleis og høymor. Du måste leve på en annan måte. Så gjerne skulle vi fære for bo i 20. kapittel, og fære ut i 21. kapittel, og jeg leser først 2 vers. Herren vidja i Saro som han hei lova, Herren gjør det i Saro som han hei sagt. Sara var vi baden, og 80 Abrahams son, og 11 åren hans var han. Det tøyene som god hei sagt honom. Her gikk lyftet så ut. Det gikk så som Herren sagt. 4 år så gjerne, men ikke bare det, og det som han lengt fra man undan hei sagt, lunch og Abraham boja i, og hei ikke tøya boja. Men Herren kom til han der hvor han oppfylte sitt lyfte, og Isak ble født. Og så for Herren å oppfylle ødlyfter. Han har oppfyllt så negg lyfter i skriftene. Et av lyfter om at avkommet til Abraham skulle bli størst, det har han oppfyllt i Israelsfolket. At han skulle bli en frelsere for Atlan Høymen i Jøknon, hese 18, det har han oppfyllt via Jesus ble født. For 2000 år så gjerne. Og alt det som etter oppfyllet, at som Bibelen sier om,
Det fera var uppfyllt, ösnet då rävel och dömaner. Men Bibeln, allan vägen i jöknon, som hon tåsar om alla så räv dömaner, så hever hon en nøjebåskap till han som vänder vi. Så det är bara spårningen om man vill vänta vi, eller om man vill fortsätta av sina skojvelag i hela hjörne. Han som vill vänta vi, och det är inte det att han ska begynna att lägga forskjelligt och röjna blå frälstor. Nej, han ska samt vända vi i han att han teker emot Kristus utrygg. Att han tror tog som skrifterna säger, du god kan inte likva. Och jag teker emot det tog, kommer hela anden in i ett människa. Och skapen kan ut. Og vi slipper undan dømen om. Dette det som Bibelen forteller og alla med en jøkken. Tog det øysene av bådskapen om Jesus gonger alla med en skriftene. Han satt alla togene som har lest der. Han kommer fram som nekva stedene ut i jøkken alt gamla testament. Til tog at han han som frelser i heimsens. Og han som Herren frelser heimen vi, fra dømen. Skal lese så fra 8. verset i som kapitlen i 9. Drongren vaksne opp og var lagt av brøstet, og Abraham gjør det gesta på, han dagen og Isak var lagt av brøstet. Men Sara sa sånne Hagar, de egyptiske kvinnorna, han og hun i 8 Abraham, han spotta ei. Ta sier hun ved Abraham, rek hesa trallkvinne og son hennar av bort, son og hesa trallkvinne skal ikke arva sammen med Isak sine munum. Hetta gjør det Abraham i ekkelig ilt for sonen hans skuld. Men God sier vi Abraham, let det ikke gjøre det ilt, for dronjen og trallkvinne tøyna. Gjør i alle måter som Sara sier vi til, då Isak det at afkom skal være oppkallet etter ter. Men øysene son, trallkvinnerne, skal ikke gjøre til et folk. Han jo afkom tøyt. Nå atter hända konflikten som kom av tog att Sara och Abraham inte hade att tåla boja och att de funnit på sig lossnarna. Det var inte något gav lossn. Det blev en konflikt på en vägen som vi såg att i första Hagar sa att hon var vid baden så för hon har vannvira Sara och hon fick inte baden. Och nu efter en konflikt. Nu dronkren blev 13 år gammal och han føler sikkert hin som en rival och han spottar. Och så säger Sara vid Abraham att rek trallkvinnorna borster. De ska inte bevara det och son och trallkvinnorna ska inte arva som vi Isak sina mun. Abraham Chettor, han var ju på Appelboar. Det var sonen hans. 13 år gammal. Men så løs at da vi gjør folkre bløn, så vidger det åkken slag åkken 8-8 rik. Og dette kunne god ikke gjøre vi, dette hadde de selv funnet på, at det var tørre foreldre, at dette ble så løs. God ville heller ikke at de skulle vekse opp sammen. Han atle, og Isaker skulle være at han som arven fikk. Og han byr Abraham gjøre som Sara sier. Og Abraham gjør så etter her. Han gjør det alltid det som Herren ber han om. Han var fullkomlig hei sitt alit av gode. At det som God sier var rett. Og han gjør dem så nekka mæte vi. Han ryggsekka ber han. Og så leter han deg færre at man har vært ometelig hørst. Og det stender om Sara at hun fer og hun endar etter som hinnaferna ut i øyemørsene. Men hesa ferna så har hun funnet en brunn, hun sitter ved en kjelt og hever vatt. Men til endan mæter hun oppe og hun vet seg åndgjør av kvars ute til inn.
Men vi såg at Herren, han glömmer ikke nekran, han huksar om öll. Det stender han elskar så högt heimen, han gav sån sin øynbønna for kvørt han. For så øyne som menneske femte av Guds karløyga og hans frelsom. Det stender at god hørte malige i dronjen og angel Guds røpte hakar av himmelen og sier vi henne hva bæger til hakar øttast ikke god over hørst malige i dronjen her han ligger. Røys til hjelp dronjen av føtter og løy han jeg skal gjøre han til et størst folk. Det som hendte var at hun var rundt fra dronjen og boa mål fra og sett seg her til hun orska ikke suttjan dodja. Og her satt hun og græt. Men Herren trøstar deg som nye bok og kjem tiltørere. Og nu lad Herren egen opp og hun sa en brunn ved vattnet og han får fyllt i setjen og det stendte så vujere at god vær vid dronjen. Så det begynte at fua seg selv og at det stendte han ble boa med av. Så han klarer at syrja for seg og mamma sønne. Han fikk øysene 12 siner og en veldig att kom fra ham til Arabarhøymeren. Men det her som tidsjer så omtalet her for okkon og høpeslest. Dette høpeslesa sujan hever et minstur hinnemenna så et pen minstur heva. Og ena suja som vøkur og så bare en hullevæse av renkene. Det ser så omtalt ut alt. Det her vi trastkvinnene det her en andalian tutning og vi sutja til aftur i Nudja testamentet. Og det viser okkon øysene hvordan sammanhengande og i Bibelen og hvordan Nudja testamentet og Gamla testamentet øysene flatta saman. De kunne ikke skilja sundur. Det blir ikke til. De høyra saman til at høvunderen god. Det han som har skriva året nyer til okkara. Galaterbrev 3, kapittel 1 vers, det var så. Tid kila leis og galater. Hvor er ganda tikkun, tid som Jesus Kristus var malaver for eion som krossfestor. Hetta øyna ville få a vita fra tikkun. Var det av lovverskun tid finko andan, eller av høyra og trygg. Jeg skal ikke lese mer her. Det som hendt her i Galater, dette en høyen samkomma. Det var ikke jøder. Det var kommet omvendelse og tro av Kristus i jøkken vittnesbord Paulus her. Men nå det for en atter om lovene. Det begynte atter å halde lovene, Moslov. Og ja, dette kanskje en blanda samkomma, må vi se jøder og øysene og ikke akkurat. Men det var for en atter om lovene. Strujas om lovene. Og Paulus han strujas vi har fått av bors ures ned. Og så skal jeg lese noen vers i 4. kapitlet om det her i trallkvinnene. Han sier her Vittor i vers i 21. Sier mer tid som vilja vera under lovene, høyra tid ikke lovene. Skriver jo at Abraham 82 skiner, øyn vi trallkvinnene og øyn vi henne frals og kvinnene. Sånne trallkvinnene fødder etter holdenen, sånne henne frals og kvinnene her imot etter livstene. Dette her jo myndarlige mestring. To hese kvinnor sottmalene bager, annar sottmalene sina i fjallet, som fører bøtt til tralldom til Hakar. To Hakar sina i fjallet og Arabia, og sværer til Jerusalem, og nå til tralldom ved bøtten og sånne. Men Jerusalem og åman fyrir til frutt, og til maur okkara. Tu skriver vær glad til hin aufruktbara som ikke føyer, skjer ui råpa til som ikke hever verster. Tu mange bøtten innar åndslige kvinno, fløyre enn hennara som mann hever.
Og vi brøver baden lyftesins, han så Isakur. Men han så tilferene, han født å være etter holden og la etter honom, han født å være etter andanen, så nu vi. Ta hva sier skriften, rek ut trallkvinnerne og sån hennara, sån og trallkvinnerne skal alls ikke arva sammen vi sine hina frals og kvinner. Så vidbrøver ikke baden trallkvinnerne, men hina frals og kvinner. Hette hevrena myndarliga mesjer, Hagar på lauena, medan Sara på nøyena og lyfte, som god er givet. Vi som tryggvande i det, vi ikke under lauene, vi har ikke vi lauene gjøre, vi har ikke vi Hagar gjøre, vi ikke bøtten hennara. Vi bøten Isaks, et lyften, vi bøten et lyften hans og Isak, bøten Abrahams, og etter lyften hans og Isak, så det sier skriften. Medan bøtnene til Hagar var bøten etter holden, det var holdet som jeg funnet på det, og hesa her myndene brukar Herren, en antal i tøtningeren det som Paulus lærer om her i samband med terboar. Det underfullt at lese ur disse bøkene. Det ikke sånn bøk i heimen som Bibelen. Hun prekva seg av noe helt særlig. Og det hun øsne. Det hun som noe utbrøtt. Det er ikke bøk i heimen som sånn jeg utgiven, utan som han sier kjemtan til sigarettbøk. Nei, dette her en helt særlig bøk. Og let dere minnes til dette, at han som tror av Kristus, han leiskjøpter fra lovene, vi hører at vi nødja saltmålene til, som og vi av andan. Nasta kvölde, så det var nasta leierkvöld, så færer vi ut i 22 kapittel, og han noe helt særlig, den kapitlet. Til tar vi Herren, bior Abraham, for å offre sonen til sonen. Det en øyla kjøtt som sover, men hun ikke minne dyra bær. Da man kjenner henne. Holdt av metallia. Det omkastes kanskje en så sterk mynd av Kristus som akkurat i 22 kapitlet og i 1. Mosebok. Det så det som vi hører om neste leierkvöld. Vi tackar deg, Herre, for disse stundene vi går sammen om det år etter kvöld. Vi tackar deg for de 4 dømer vi har i skriftene. Vi sier at det øysen teg var skrøybelige mennesker som hørt sine føyler, og så vidt øysen av okra føyler. Men Herre, hjelp oss til å være som brøtte mennesker, så frem som vi gjort å trunne til at vi må ikke leve som folk i Sodoma. Og god morgen. Men at vi må holde oss til 2 år, ta regler som 2 år viser oss. Vi har vært i gamle testamentet og nødja testamentet av viser oss løy, så vi kunne genka denne smela veien, til smeler han. Og vi klarer han ikke selv, vi må komma til tøyen, og vi må ha samband med det hvis vi skal klare å komme og gjøre med dette livet. Herre, vi takker deg for stunden av bedre siktene og anstekken som vi lurt av i kveld. Og i Herrens Jesus dyrebare navnet. Amen.
lagt bål, ta tu komst her fire meg. Tui ui Betlehem vær, anki rundt ta fire ter, ta tei skuld og tilbye til. Tilbye til Herre Jesus, og min sal ber fram lovsang til tun. Tilbye til Herre Jesus nu, takk mot hjarta til tun framber. Hua anglali, sang høyur og fri, ta ui føtur og folk tu var. Men hvor fatak vær, ikkje levan her tjat her, tu som høymen av hånden var. Tilbye til Herre Jesus, og min sal ber fram lovsang til tun. Tilbye til Herre Jesus nu, takk mot hjarta til tun framber. Vittle fuglor tau, finnur nottar kvuld og rå, først og tjaur hevur hønir sol. Men Guds sonur tu, ajur tabu, her tu hatla kanst høvur tut. Tilbye til Herre Jesus, og min sal ber fram lovsang til tun. Tilbye til Herre Jesus nu, takk mot hjarta til tun framber. Og løyv og fri, døyrar gavur vi, barst du nyer til okkara. Men best hætt og ha, lønt og ment her attur ta, ja og krossen av